Ambassadør, kjære venner av Israel og kjære venner fra Israel. Jeg synes noe av det vi har til felles er jo at vi er gode på teknologi, og da har du veldig bra teknologien fungert her nå. Da. Jeg er veldig glad for at jeg fikk lov å komme og snakke med dere i dag. Det er ingen tvil om at nettopp det faktum at vi er gode på teknologi i Norge og i Israel, også skaper godt grunnlag for samarbeid og samhandling på en lang rekke områder. Ikke minst på de områder som jeg har ansvaret for. Jeg har hatt gleden av å møte de to siste energiministerne. Er ikke den på? Nei. Nei. Har ingen hørt noe av det jeg har sagt? Det var litt. Jeg tror det var likevel høyere du mener. Ok. Er det bra sånn? Det første var best. Jeg skal prøve å snakke inn i mikrofon. Er det bra? Ja. Det er veldig mye ja og nei her, men... La meg likevel se det at jeg har altså hatt... Hvilken mikrofon skal jeg bruke? Det er sånn da at hverken Norge eller... Jeg skal snakke både om Norge som energinasjon, hva jeg tror men vi har gjort rett. Og jeg skal si noe om hvilke muligheter jeg tror det ligger i at norske bedrifter og israelske bedrifter og universiteter og tekniske miljøer samhandler mer enn tilfellet er i dag. Og det er sånn at hverken Israel i sin utvikling av energipolitikken eller Norge agerer i et vakuum. Derfor har jeg lyst til å si litt om de her to store overenskomstene i FN-systemet vi opplevde i fjor. Det vi ser i Vesteuropa er at det er veldig stort fokus på Parisavtalen. Parisavtalen er kjempeviktig for å gjøre det mulig å utvikle energisystemer i Europa og globalt. Som er mer bærekraftig enn tilfellet er i dag. Parisavtalen samler hele verden om det som mål. Det er bra. Men samtidig så ble FN-landene, medlemslandene i FN, ble enige om noe annet viktig i fjor også. Og det er bærekraftmålet. Og for første gang i verdenshistorien så har hele det globale samfunnet ikke bare i 2015 inngått en klimaavtale, men de har også inngått en avtale om bærekraft som sier at alle mennesker i verden skal ha tilgang på høyverdig energi. Det er altså 2 milliarder mennesker i dag i verden som ikke har tilgang på høyverdig energi, og i løpet av dette århundret kommer verdens befolkning til å stige fra mellom 7 og 8 milliarder til mellom 10 og 11 milliarder. Så vi skal altså på den ene siden bygge energisystemer som er mer bærekraftige enn i dag, og vi skal forsyne energi til 4-5 milliarder mennesker mer enn vi klarer i dag. Mer energi, mindre utslipp, en ikke ubetydelig oppgave, og nettopp teknologi vil være en viktig del av denne løsningen, men også produsere og bruke energiresursene våre best mulig vil være en viktig del av dette. Og bærekraft. Når vi diskuterer bærekraft i Norge og i Vesteuropa, så ender det ofte opp med at vi bygger bærekraft på én pilar. Det er en viktig pilar, men det er pilaren om at vi må ikke bruke mer av naturen, så vi må ikke påvirke mer av naturen enn den tåler. Men det er bare en av pilarene man bygger bærekraft på. Man er også nødt til å bygge bærekraft på økonomisk bærekraft. Altså bygge energisystemer som støtter vekst, utvikling, lønnsomme arbeidsplasser, og vi må bygge bærekraft
på, bygge, på, so, på det sosiale pilaren. Altså bygge energisystemer som sørger for at vi når hele verdens befolkning med energi de har råd til å kjøpe. Så det de to siste pilarene, både behovet for å bygge bærekraft, økonomisk bærekraft og vekst og sysselsetting, og sosial bærekraft legger til rette for at vi kan bygge energisystemer som gir energi til alle, er ofte glemt i den norske debatten. Og her ser vi noen få nøkkeltall om Norges rolle i det europeiske, for så vidt det globale bildet. Lille Norge med 5 millioner mennesker i verdens absolutte utkant på mange måter, er altså verdens 8. største eksportør av olje, og verdens 3. største eksportør av gass. Men dette gjør oss selvfølgelig til en betydelig aktør. Og det at gassen vår i stor grad brukes i stedet for kull, gjør også at gassen er en del av løsningen for å bygge et mer bærekraftig energisystem, med energi til alle og lavere klimagassutslipp. Men nå har ikke jeg med meg lista over veldig mange av de andre landene som er store energieksportører. To av de er nevnt. Jeg skal ikke nevne navn. De av dere som jo, dere ser hva det står. Det står Saudi-Arabia, det står Russland. Det at det er mange i Norge, det er mange i Norge som hevder at vi bør slutte å produsere olje og gass. For det vil hjelpe verdens vil at du reduserer klimagassutslippene. Men tror dere de mindre demokratisk orienterte landene i verden enn Norge og Danmark og Nederland og Storbritannia kommer til å slutte å produsere olje og gass mens vi slutter? Det var et lurt spørsmål. Faktum er det at jeg mener at det påligger demokratiske, åpne, markedsorienterte regimer i verden, som Norge, som Israel, og faktisk legge til rette for at energien man har tilgang til blir gjort tilgjengelig. Og jeg tror jo også at denne typen nasjoner som Norge og Israel og andre i større grad vil legge vekt på å utvikle denne energien basert på bærekraftige prinsipper. Også i tråd med miljømessig og klimabærekraft i større grad enn noen av de andre landene som i dag er store energieksportører vil gjøre. Men det er selvfølgelig viktig for Norge, det tror jeg det er for Israel også, å utnytte disse ressursene på en måte som ikke går på tvers av de målene som er satt i Paris. Bare helt kort, først og fremst den norske delen av publikum. Selv om det situasjonen norsk olje- og gassproduksjon nå står i, så er det veldig mange lyspunkter. Det ene lyspunktet er at byggingen av det som kommer til å bli en av de største industriprosjektene i norsk historie, nettopp er satt i gang, Johan Sverdrup-utbyggingen. Den var i 2011 det største oljefunnet som ble gjort noe sted i verden. Det skaper i år 14 000 arbeidsplasser i Norge. I tillegg så har vi nettopp begynt å produsere olje i Barentshavet. Vi har produsert gass i Barentshavet i 10 år, der det er enorme ressurser igjen. Vi har produsert olje og gass i Norge i snart 50 år, mer enn 40 år. Og vi har fortsatt 2/3 av gassen og nesten halvparten av olja igjen. Og nå kommer jeg til noe som jeg vet allerede har bidratt til utvikling av israelsk energiindustri. Vi har ikke bare utviklet og produsert olje- og gassressurser på norsk sokkel. Vi har også brukt disse ressursene til å bygge opp det som nok er en av de mest avanserte og høyteknologiske industriene, olje- og gassleverandørindustriene i verden. Faktum er at denne industrien, eksporten av olje- og gassteknologi, er den nest største eksportartikkelen i Norge. Selv om min gode venn og kollega Per Sandberg tror at det er fisk, så er det altså eksport av petroleumsteknologi som er klart Norges nest største eksportartikkel.
En av de landene som norsk supply and service industri eller leverandørindustri leverer til, er Israel. Det skal jeg komme tilbake til etter hvert. Jeg vil si helt kort litt om hvordan vi, grunnen til at jeg kom litt sent hit i dag, er at jeg i dag har lagt fram en energimelding til Stortinget. Det første gangen på 17 år. Men altså i løpet av de 100 årene som ligger bak oss, så har vi altså klart å bygge et kraftsystem i Norge som 98% forsynt av fornybar energi, og det jo i all hovedsak vannkraft. Den har vi brukt å skape lys i husene, men også til å bygge en kraftledende industri i absolutt alle landsdeler. Dette har ikke kommet av seg selv. Det ligger masse hardt arbeid bak det, og det ligger masse hardt arbeid også foran oss. Nylig så er det nettopp vedtatt å bygge det som kommer til å bli Europas største vindkraftanlegg i Norge. Og det er på Fosen, som jeg vet at noen av dere kjenner godt til. Vi bruker disse kraftressursene til å handle med Europa. Vi har valgt å bygge vårt kraftsystem tett på Europa. Det tror jeg har tjent oss godt, det har tjent produsentene i Norge godt, det har tjent de som bruker strøm i Norge godt, og det er en god måte å styrke også andre typer form for samarbeid og knytte energisystemene sammen sånn som vi har gjort i Norge. Et annet område som er viktig for oss å jobbe videre med som stor produsent av fossil energi, det er karbonfangst og lagring. Vi driver blant annet verdens største testanlegg for karbonfangst og lagring på Mongstad, men vi har også hatt en testfasilitet på Norcem i Breivika i Telemark. Det heter ikke Breivika, for jeg har beskjed om hver gang jeg snakker med noen fra Telemark. Er det noen fra Telemark her? En, det heter Breivik. Jeg skal prøve å skjerpe meg. Men på testanlegget i Breivika har det faktisk vært testet ut israelsk teknologi. For cirka et års tid siden var det et selskap som heter Jodfat, håper jeg, som var der og testet ut teknologien. Så også der er det samarbeid mellom Norge og Israel. Men jeg tror allikevel, når alt kommer til alt, så er det ikke noe tvil om at der det er størst potensial for samhandling mellom norsk industri, norske forskningsmiljøer og Israel er innenfor området olje- og gassproduksjon. Og som mange vil være kjent med, så var man i Israel, ja, jeg skulle si så heldig, det var man også, men man var også drivende dyktig, og fant to store gassfunn i 2009 og 2010, Tamar og Leviathan-feltene. Tamar er allerede satt i produksjon, Leviathan er under planlegging. Norske selskaper, blant annet Aker Solutions, har deltatt i utviklingen av disse feltene, og det er et eksempel på et konkret prosjekt med norsk israelsk samarbeid. Og som jeg innledningsvis sa, det er ingen tvil om at vi har gjort veldig mye klokt underveis i vår forvaltning av våre energiresurser. Det har ledet til at vi har bygd opp verdensledende teknologi og forskningsmiljøer i Norge. Det kan heller ikke være noe som helst tvil om at Israel, med et noe annerledes ressursutgangspunkt, også har bygd flotte, fantastisk, meget kompetente teknologimiljøer, både i industrien, men ikke minst også på universitetene. Her er det ingen tvil om at det er godt grunnlag for samarbeid, til glede for israelske staten, norske staten, men ikke minst for israelsk og norsk industri i tida som ligger fremover. På ett område har Israel gjort Israel helt verdensledende på energifeltet. Det er inn solenergi. Det er sikkert flere områder, men særlig solenergi er Israel meget, meget sterk på. Vi vet at vi har en meget kompetent silisiumindustri, som er grunnlaget for solenergi,
Og jeg helt sikker på at det ligger mange spennende muligheter også her. Og jeg planlegger nå til tidlig høst, med god hjelp av ambassadøren og hans folk, å reise til Israel for å diskutere de mange mulighetene som ligger for samarbeid mellom Norge og Israel. Det gleder jeg meg selvfølgelig til. Jeg må nesten... Men i en turbulent og urolig verden, i en verden der statene rundt oss, kanskje ikke, i hvert fall rundt Norge da, kanskje ikke det mest aktuelt at de kommer til å bombe oss, men der er stater der ute som nok bruker sine kapasitet og sine ressurser til å utvikle kapasitet, til å gjennomføre digitale angrep, også på energisystemene vårt. Vi vet at vi er veldig avhengige av energisystemene, og vi vet at det er ja, både fremmede makter der ute som vi ønsker å ha muligheten for å skade oss, men ikke minst er det organisasjoner der ute. Det er ikke statlige organisasjoner der ute som ønsker å ramme Norge og andre land. Og på ett område er det jo ingen tvil om at israelsk kompetanse kan bli viktig for, også for norsk industri og norsk kraftforsyning, norsk energiforsyning. Og det har jeg prøvd å illustrere, jeg vet ikke om det bildet er så veldig bra egentlig, men det har jeg prøvd, og det er på datasikkerhet. Der har israelske miljøer over år utviklet kompetanse. Vi har gode miljøer i Norge også. Nettopp derfor tror jeg at vi kan spille hverandre god. Det er viktig å være forberedt på at det er ikke alle der ute som vil oss godt. Jeg vet at det er mye mer en del av dagliglivet i Israel enn det er i Norge. Men også i Norge må vi forberede oss på at det er organisasjoner der ute som bruker ressurser på å gjøre oss vondt. Og særlig på dette med datasikkerhet, jeg er helt sikker på at det er mye å hente med hjelp av kompetansen i Israel, og gleder meg veldig til å lære mer om det når jeg besøker Israel tidligere i høst. Så jeg har lyst til å bruke denne anledningen til å ønske Israel lykke til med å bygge en sterk energiindustri. Det er ingen tvil om at regionen trenger den energien. Det er heller ingen tvil om at Europa også kommer til å etterspørre energi i tida fremover. Og får man til den gassinfrastrukturen som jeg visste på dette bildet her, så tror jeg også at man vil kunne se det samme i Israel og sine naboland som vi har sett i Norge. Handler man med energi, så blir også forholdene mellom disse landene på sikt bedre. Og det er altså både EU-land og arabiske land inni denne infrastrukturen. Så jeg har lyst til å ønske Israel lykke til med den jobben de skal til med nå for å få denne energien til markedene, for å bygge denne infrastrukturen. Det kommer til å tjene Israel, og det kommer til å tjene kundene i nærområdet. Takk for oppmerksomheten.